Ønsker dere velkommen til en kort minidebatt her. Du, innehaver, har jo startet, tatt initiativ til en kampanje som heter Hei Erna, der du ønsker oppmerksomhet fra regjeringen på å få flere ansatte i barnevernet. Hvorfor mener du at Erna er rett adressat her? Erna gikk jo ut i nyttårstalen sin og sa at hun ønsket seg flere suksesshistorier. Og hun er jo vår øverste leder, og derfor på en måte henvendte vi oss til henne om at vi også vil ha flere suksesshistorier og flere ansatte i barnevernet. Kjell Ingolf Ropstad, barne- og familieminister. Du har mottatt en del henvendelser i denne kampanjen. Erna har på en måte sendt det videre til deg. Hva tenker du om denne kampanjen? Jeg synes jo den veldig flott, og jeg synes det et kjempebra engasjement som blir vist, fordi at den ønsker jo nettopp å se de sårbare ungene og hjelpe dem sånn at de får en trygg oppvekst. Og så har jeg vært opptatt av at siden det er kommunene og ordførerne som eier de ansatte og eier barnevernet og som egentlig er de som skal bemanne opp, så har jeg vært tydelig på at de må ta sitt ansvar. Så kommer jeg til å være en pådriver for å presse på at det skal skje. Ja, for at dere ønsker jo egentlig en sånn norm på hvor mange barnevernsansatte skal være. KrF sikrer jo for ikke lenge siden flertallet i Stortinget for en lærernorm. Hvorfor kan dere ikke gjøre det samme på barnevernet? Altså det er en stor forskjell, fordi at her i barnevernet så er det ikke bare å måle et antall innbyggere i kommunen eller et antall saker, fordi det kan variere veldig sterkt. Og hvis du til et snitt så kan det slå feil ut. Så når det gjelder barnevernet så mener jeg kommunepolitikerne må se det i sammenheng med andre typer tilbud, og er det beste til å gjøre. Det er ikke sånn at alt styres best for Oslo, noe styres bedre for Stavanger. Men kunne du tenkt å gå inn på en sånn minimumsbemanning i forhold til innbyggertall? Ja, det jeg er redd for er jo at en minimumsbemanning er jo blir liksom nesten toppen, sånn at kommunepolitikerne kan si at det er oppfylt til minimum. Så, men dette skal vi diskutere videre, fordi at jeg er opptatt av at det er nok bemanning, at det får den kompetansen de ønsker. Det har vært et ønske for barnevernet om å få veiledning, kompetanse, og sånne type ting er jeg veldig opptatt for å få et best mulig barnevern. Innehaver, kunne denne kampanjen hette i Stavanger Hei Kristine, altså til ordføreren i Stavanger? Nei, for det at barnevern det er et nasjonalt anliggende, og det er med å definere som et samfunn. Og jeg tenker derfor at regjeringen, barneministeren, må inn og gjøre grep. Du mener at de fra Stortinget og ministeren skal altså inn og bestemme hvor mange ansatte der skal være i det kommunale barnevernet? Jeg vil at de skal gå inn og i hvert fall øremerke stillinger. Betyr det at du har ikke tillit til de lokale politikerne? Nei, det var jo et vanskelig spørsmål å svare på. Men i forhold til barnevern så tenker jeg at de svikter. Hun har ikke helt tillit til de lokale politikerne. Har du full tillit til de lokale politikerne på dette området? Når du ser hvordan utviklingen har vært? Nei, det er jo noen kommuner som ikke er gode nok. Og nå gjennomfører vi undersøkelser for å få vite. For før har du ikke visst tilstand i de ulike kommunene. Og fylkesmannen, som er statens forlengede arm, kontrollerer kommunene. Da får vi jo en status. Og det forventer jeg jo at kommunepolitikerne drøfter. Sånn at hvis det er dårlig skår, så må det jo gjøre. Enten det er på kompetanse, eller sikre at folk jobber lenger i barnevernet, eller det er flere ansatte. Og hvis ikke, så er de garantert å få høre fra deg. Ja, jeg kommer til å være vaktbikkje, fordi barnevernet er noe av det viktigste vi har for å sikre alle unge en trygg oppvekst. Og da kan du være en vaktbikkje for han? Ja, ja, jeg kommer til å følge med. Vi har avtalt møte i meg igjen nå. Veldig bra. Så hvis alle passer på alle, så skal vi passe på ungene også. Ja. Takk for at dere møtte opp. Ja.